Det er ikke så fryktelig lenge til du skal lese fra hytteboka di, Tore. Eller er det din hyttebok? Nei, det er ikke min hyttebok. Det er hyttebok til noen som er mye mer kjente enn det jeg er. Av Jon Fredriksen, eller? Nei, enda kjentere enn Jon Fredriksen. Shaken Stevens? Nei, enda Jesus kjentere Kristus. Enn... Nei, litt mindre kjent enn Mahatma Gandhi. Nei, litt mindre kjent enn Mahatma Gandhi. Litt mindre kjent enn mor Teresa. Far Teresa. Han er helt ukjent. Der skal vi være. Ja, det var morsomt. Så var det bra. Nå er vi på fram hele veien. Neida, skal jeg fortelle mer om hytteboka? Ja, kan du ikke gjøre det? Det er litt gøy. Er, altså, folk er litt forberedt. Jeg har laget en fiktiv hyttebok som ligger på bordet inne i hytta til kongen og dronningen på Mågerø, ute på Tjøme. Ja, og der har jeg liksom vært med tre kompiser nå i helgen. Ja, ja, ja. Også, var de hjemme, eller lånte du bare hytta? Nei, jeg lånte hytta. Ja. Og så har jeg liksom, men jeg sa til de at jeg lover å skrive hytteboka hva vi gjør og sånne ting, og ja, det har jeg da gjort. Da var jeg veldig heldig som fikk lov å låne den. Har du med incest? Nei, ikke noe incest. For det er nesten, da får du 10 ekstra poeng automatisk fra min. Ja, nei, men det der, for å si det forsiktig, det er ganske vitsetette greier dette her. Nei, så det kan bli ganske funny for de aller fleste. Ja, jeg håper du har rett. Jeg håper jeg har rett. Ingen håper mer enn meg at jeg har rett. Okay. Da hører vi Death by Unga Bunga før Tore leser fra hytteboka. Han har vært på Mågerø. Ja, ikke Mågerø, som du burde hett. Altså kongen og dronningens eget landsted, før det altså Trouble med nevnte band. I know you can tell it on my face. Ja da! Death by Unga Bunga og Trouble, og vi er klare for Tores fiktive hyttebok fra Mågerø, ikke Mågerø, og det er altså ikke kronprinspar, men kongeparets eget landsted. Hvor er det? Det er på Tjøme. På Tjøme, ikke Tjøme. Som Katrine Moholt sikkert sier. Det gjør det nok. Mm. Parene og Tjøme. Og du var, trenger vi å vite mer om at du var der med tre kompiser? Nei, jeg, Timmy og Tommy. Det er liksom to fiktive kompiser som jeg... Oh, ja, så det var ikke deg pluss tre, det er deg pluss to. Ja, det er helt riktig. Tore, Timmy og Tommy? Tore, Timmy og Tommy. Ja, for du er ekte, du er ikke fiktiv. Jeg er meg selv, men jeg har ikke vært på Mågerø. Det er jo bare kødd, ikke sant? Det er jo for å finne en ny form og fylle kødd inn i, så har vi laget hyttebok. Jeg trekker automatisk da 10 poeng siden det ikke er noe incest i det. Det skal du bare gjøre. Ja. Det skal du bare gjøre. Vær så god, Tore. Mågerø, 18. til 20. september 2020. Tre slitne karer kom fram til hytta sent fredag kveld. Veldig mye kø på E18. Extinction Rebellion hadde nemlig lenket seg fast i Skjeggestadbrua. Vi hjalp politiet med å banke dem opp. Var ikke meningen å være utro mot deg, Harald, men vi spiste på Burger King på veien ned. For et fantastisk sted dere har her, Harald og Sonja. Her må dere virkelig få slappet av på skattebetalernes regning. Måtte kikke litt rundt da vi kom ned for å orientere oss litt. Fant alle sexhjelpemidlene dine, Harald. Visste ikke at du var så kinky? Neida. Du har ingen sexhjelpemidler som vi kunne finne i hvert fall. Bortsett fra flashlighten i nattbordskuffen. Det har vært mye mus på soverommet. I tillegg til Sonja sin. Ja. Vi tok den ut og kastet den inn i skreven. Den vi fant, altså ikke Sonja sin. Ja, det er hun. Jeg sitter her. Våkna til nydelig vær lørdag. Gikk det for å bade. Heldigvis. 19 grader. Ja, vi elsker dette vannet. Så masse krabber, men ingen konge. Doen nede er dessverre tett. Timmy dreit for mye. Dette er ikke noe ordspill eller noe sånt, bare doen nede er tett. Veldig fine de bildene som dronningen har tatt, som henger litt her og der. Fant også nakenbildene som dere har tatt av hverandre. Selv om dere har prøvd å gjemme dem under gulvplankene i krypkjelleren. Mye kule nazi-effekter der også. Spørs hva far og bestefar synes om dem. Spiste biff med bernes til middag, men kjøttet var seigt. Kongen seigt. Nå kommer vi ikke på flere ordspill. Jo, forresten, vi har slått gresset. Så det trenger dere ikke å tenke på. Nei, dette var en fantastisk tur til et fantastisk sted. Dette stedet må dere ta godt vare på, så den yngre garden kan få glede av det. Ja. Vi tar oss flosshatten for Mågerø. Hilsen Tore, Timmy og Tommy. Ja. Det satt det. Jeg treffer jo veldig på sjangeren, vet du. Gjør du? Samtidig som det er veldig morsomt. Gjør du? Ja, du gjør det. Ja, veldig, veldig morsomt. Jeg gjør det, altså. Jeg fikk jo det bildet at du liksom kaster underlivet til dronning Sonja ut av soverommet. Ja, den fikk du. Ja, den der satt den, synes jeg. Oppnådd effekt. Ja, det synes jeg var respektløst. Og det er et vondt bilde. Det er et vondt bilde, ja. Ja.
Men absolutt morsomt, og dette her får de kongelige bare tåle. Det er litt 50-tall, så liksom ikke får lov å tulle med kongefamilien, når de er så gamle. Jeg er hypp på å ta en runde med hytteboka til kongen selv, etter å bli inspirert av dette her. Men det er fullt lovlig. Alle kan dra på Mågerø. Det er veldig morsomt. Ja. Veldig morsomt. Si det mer, Tor, at hytteboka di var morsomt. Nei, jeg har truffet på sjangeren og fått inn mye humor. Og så litt fnising inni deg selv da. Ja, det var ikke med overlegg. Jeg er ikke så kynisk når det kommer til humor. Nei, det er bra. Jeg ler ikke. Nei. Det er jo et kjent Dizzy Tunes triks, det vet du. Men det er bra at du ikke gjør det med overlegg. Jeg gjør det ikke på overlegg. Nei, jeg synes det var morsomt. Jeg likte å høre på det. Det var bare, det var gøy alt å høre på. Ja, absolutt. Og interessant, og jeg lurer på hvor tar han det videre, liksom. Hva skjer i neste setning? Jeg var spent, og jeg synes det var underholdende, og morsomt. Men jeg tok ikke det der med seikt. Det er kongelig seil, liksom. Det er ikke sant, det var ikke det meste. Nei, men det skal være. Men det er også ikke, jeg drev ikke bare med den humoren jeg selv foretrekker her, okay. Fordi jeg vil at humoren skal passe inn i formen. Og det er jo hyttebok, ikke sant, det er det. Ja, det er så bra. Enkle, små, morsomme pek. Pek, ja. Hvor mange utedor gir du til min hyttebok, Bjørte, fra 1 til 10? Jeg smelter til med en 8, jeg. 8, det er veldig hyggelig, takk skal du ha. Jeg tror jeg legger meg der selv, altså. 8, det er kjempehyggelig. Jeg kunne ikke blitt mer glad for det. Jo, du kunne fått 10. Ja, det kunne jeg blitt. Men det har jeg blitt liksom for bra. Så bra er den ikke. Nei, så det er konsensus der, da. Ja, du hadde gitt den selv 8. Jeg hadde nok gitt 9. Ja. Okay. Det er du nok. Ja. Nei, men sykt bra. Sykt så jævlig kult. Jævlig kult. Jeg merker på deg, Stine, at du synes dette her var jævlig bra. Ja, så er du litt lei deg, for du ikke har fått det til like bra selv. Jeg har fått det like bra selv. Ja, ja. Ingen som har spurt meg hva jeg hadde gitt min egen hyttebøker. Nei, du fikk jo bare 6 poeng av Bjarte på din forrige hyttebok. Ja, det var den med formen, ja. Men det var rart, for det kunne jeg fått. Det var rart. Og hvor mange fikk du av meg? 9. Gjorde jeg det? Ja, det var litt dårlig stil av meg. Så den er bitterheten nå for min hyttebok. Det kan du bare legge her med en gang, for jeg vet at dette her var bra. Jeg synes det var bra. Jeg synes ikke, det var en, selv om jeg nå... Bedre enn noen hyttebokker du har laget. Ja. Du har bare fått 3 og 4, fikk du på den første hytteboken. Andre har jeg glemt å skrive opp hva du fikk, faktisk. Ikke sant? Så dårlig var det. Nei, men du er god, du, altså. Ja, du også. Men jeg ble skammet meg litt nå over at jeg ikke... Steinar fikk flere dasser av meg for... Ja, det var veldig streng. Ja, det var veldig streng Men det var jo ikke så bra heller, vet du. For det var jo alt for... av deg, ja. Ja, du gjorde det. Men du er jo broren min, da. Og så var den jo veldig lang. Jeg tråkket jo et poeng der for at det ikke var incest i din. Det gjorde du, og det synes jeg er litt spesielt, da. Men ja, sånn er vel noen folk. Sånn er noen folk, ja. Jeg lurer på om vi nærmer slutten. Ja, det er jeg begynner å bli sulten til. Jeg synes det er et punktum.